God morgen. Jeg fikk litt dårlig tid på morgenen, men god tid her. Så jeg spiser frokosten på jobb i dag. Det her er Oat Bursts, men med sånn golden syrup-smak. Det er det samme merke som jeg spiste i går, men jeg synes faktisk den i går var bedre. Den her ble litt vel søt, men jeg har bare banan oppi, sånn som jeg pleier. Så nå skal jeg jobbe, så ses vi etterpå. God morgen alle sammen. Jeg sier god morgen fra senga. Det er ikke god morgen, klokka er over 12. Men vi sov ganske lenge i dag. Og så har jeg vært veldig heldig og fått frokost på senga. Så som dere vet, så er Pia på jobb i dag. Store deler av dagen. Jeg skal hente henne på jobb klokka 3. Og så skal vi redigere noen videoer, og hun skal få slappe av litt før hun skal tilbake på jobb. Jeg har også tenkt å forklare litt mer kanskje om hva jeg fikk operasjonsdato for i går. For det gjorde jeg jo aldri. Jeg er nå på plantasjen fordi Petter skal ha seg et eller annet. Hva skulle du ha? Såjord. Såjord var det vi skulle ha. Fordi den han hadde, næring i seg, og det er bad. Jeg og Petter har vært på Fresh og handla i dag, så jeg tenkte at jeg skulle vise litt fram hva jeg kjøpte. Fordi det første jeg kjøpte var den boksen her med minced garlic paste. Altså det her er da skorsa hvitløk. Så hvis du skal ha hvitløk i retter, så kan du bare ta en teskje av det her, og så er det cirka ett fedd, tenker jeg. Det er sånn jeg pleier å regne i hvert fall. Og den kostet 19,90, og det er 300 gram. Veldig greit å ha i kjøleskapet, hvis ikke man har fersk hvitløk tilgjengelig. Så til 10 kroner så kjøpte jeg den posen her. Det er sånn småbiter av spagetti, pleier jeg å kalle det. Jeg tror ikke det er det det heter, men... Tror du ikke det er det det heter? Nei, altså det er ikke det det heter. Det er ikke det det heter, men det ser ut som spagetti som er brekt i små biter. Og det tenker jeg er kjempegreit i supper, gryter og sånne ting, hvis du skal ha det. Så til også 10 kroner så kjøpte jeg 2 bokser med filetti. Det er tomater fra Divella. Og jeg... spurte Petter om han trodde at tomatene var i den sånne båter som du ser oppe her, eller fileter eller hva jeg skal kalle det, og så lenge det heter filetti så tror jeg det var derfor jeg kjøpte 2 av dem, for at jeg tenkte at det kan være litt mer spennende hvis du skal ha en litt mer chunky saus, eller en litt mer sånn en rett hvor du vil ha litt større biter av tomat da. Så da tenkte jeg, da kjøpte jeg den. Det var 2 bokser av den, her er den andre. Så kjøpte jeg et nett med sjalottløk, for det er alltid greit å ha i kjøleskapet, for det bruker jeg ganske ofte hvis jeg skal lage pastasaus eller noe sånt fra bånda. Den tror jeg kostet 13 kroner. Også til 13 kroner så kjøpte jeg meg en liten mango. Den er ikke helt moden enda, så den skal få ligge et par dager i kjøleskapet før jeg spiser den. Så kjøpte jeg til pappa en sånn Chinese Peking duck saus, som er altså noe av det beste vi vet er sånn crispy duck med sånne pannekaker og sånn. Og det her er en sånn saus som man bruker til det, så kjøpte jeg den til pappa. Den kostet bare 25 kroner. For vi har så mye sånn hoisinsaus som du også kan bruke. Og så fra Rubicon så er det en sånn mangodrikk som vi har, og den her er light-versjonen. Så jeg bare, oh yes. Vi har originalversjonen i kjøleskapet nå, den er veldig god, så jeg tenkte at da vil jeg prøve light-versjonen. Her ser dere på en måte kaloriene og sånne ting. Det er sikkert ikke det sunneste i verden, men det er ikke noe Det er ikke noe fett. Det er litt sukker da, og litt kalorier, men jeg synes ikke... En gang iblant gjør jo ikke noe. Altså det her er innholdsfortegnelsen for 250 milliliter, altså et glass da, og det er bare 43 kalorier, så jeg synes ikke det er så gærent da. Til dere som ikke har fått med dere hva denne operasjonen som jeg fikk datoen min på i går er, så er det da... Ja, hvis dere har følt oss en stund, så vet dere det at jeg har et brokk øverst i magen, som jeg har mye plager med, og som jeg nå går og venter på at de skal fikse. Det er også mye av grunnen til at jeg fikk gastric sleeve så fort, var på grunn av at jeg måtte gå ned såpass mye før de kan fikse brokket, og jeg klarer ikke å trene. Derfor så fikk jeg den hjelpa. På nyttårsaften så ble jo jeg lagt inn på Kalnes på akuttmottaket der, fordi jeg hadde så sterke smerter i magen, og det sleit jeg jo med i London også, hvis dere så vloggen derfra, som viste seg å være et brokk til. Det her var litt mer alvorlig, for det var satt litt lenger ned i magen, og var visst da litt mer tarm og sånne ting, som da ikke de skal vente så lenge med å fikse. Så nå har jeg da fått innkallelse til legen. Jeg skal til legen 24. januar, eller til kirurgen da, og snakke med han. Petter skal være med meg, for at jeg bør gjerne ha med meg en person når jeg skal og sånne ting, for at hvis jeg hører noe informasjon som skremmer meg litt, så zoomer jeg litt ut, og så får jeg ikke med meg annen informasjon. Så jeg trenger som regel en som kan være med meg, som kan holde litt styr på informasjonen jeg ikke får med meg. Og så har jeg da fått operasjonsdato 6. februar. Det som er at de på sykehuset, når jeg har vært på hver eneste sjekk som jeg har vært på, med tanke på enten med slivoperasjonen eller med brokket, så har planen hele tiden vært at de skal fjerne brokket, og fjerne overflødig hud som jeg har fått etter å ha gått ned så mye, samtidig for at jeg skal slippe flere operasjoner. Det er også grunnen til at jeg ikke har fikset brokket før, fordi at jeg nådde vektgrensa hvor jeg kunne fikse brokket, det nådde jeg for en stund tilbake. Så derfor så har det jo gått såpass lang tid, fordi at man skal vente på det sånn at jeg slipper å gå gjennom flere operasjoner. Nå er jeg litt redd for at det ikke er planen lenger. For jeg er litt redd for at de ikke skal ta alt på en gang, på grunn av at jeg nå fikk det andre blokket som gjorde at det blir litt fortgang i ting da. Så vi får se hva de sier. Jeg håper at de sier at de kan ta alt på en gang. Fordi nå, altså, jeg dekker de 2 av 3 krav som du må ha for å få dekka hudfjerningsoperasjon, og det er det at du må være vektstabil et halvt år, og så må du ha minst 7 cm heng. Jeg har 9 cm og har vært vektstabil et halvt år. Nå kommer jeg på det at de sier gjerne at det er en BMI-grense også, så det må jeg jo tenke på. Det kan jo hende at jeg ikke dekker den. Pluss at det siste som jeg ikke dekker er at det har gått 2 år etter operasjonen min. For det har de ikke gjort før i april. Men så tenker jeg det er snakk om 2 måneder. Hvor mye kan skje på 2 måneder? Vi får se hva de sier. Jeg håper fortsatt at man kan ta alle 3 tingene da på en gang, sånn at jeg slipper flere operasjoner. Men jeg er bare veldig spent på hva planen deres er, og hva de har tenkt å gjøre den 6. Om de tar begge brokka, eller om de bare fikser det ene brokket som nå haster, eller hva det er som skjer. Alt det får jeg vite da den 24. Hatt en liten pause hjemme, men nå er det tilbake på jobb. Men jeg og Guro skal gratulere noen med dagen først, så vi må holde sånn da. Vi skal si gratulerer med dagen som var til Louise. Gratulerer med dagen! Og det er da hilsen Isselin og meg og Guro. Ja! Yay. Så gratulerer med dagen som var. Klokka er 10:30, og jeg har nettopp kommet inn døra. Ferdig med varetellinga for i år. Vi var faktisk ferdig tidligere enn vi var i fjor, så det er jo positivt. Eller positivt. Jeg har egentlig kost meg i dag, jeg. Blir litt sånn, altså ikke litt, man blir ganske trøtt mot slutten. Og når jeg blir trøtt, så blir jeg jo litt fjåsete. Men vi var aldri i godt humør, så det gjorde absolutt ingenting. Monika var så snill at hun svippet meg hjem, så jeg kom meg hjem. Men nå skal jeg trodde kanskje jeg kom til å trenge å måtte sitte ned litt, men det merker jeg at jeg tror ikke jeg kommer til å trenge, så jeg vet ikke om jeg kommer til å redigere vloggen nå, eller om jeg gjør det i morgen tidlig. For jeg bare lurer på om jeg har lyst til å bare gå og legge meg, for jeg er så sliten og trøtt. Men uansett så får dere jo sett den i løpet av dagen i hvert fall. Tusen takk for at dere så på i dag, og så ses vi i morgen. Natta.